Hei, jeg heter Bent Borge Hansen og jobber på Sundvolden Hotell. Jeg har tatt med litt ferskvannskreps i dag som vi skal koke på tradisjonell måte. Ha med dill fra en flott produsent i Oskarsson. Det går i kjellen. Sammen med 3 sukkerbiter og 1¼ desiliter salt. Da skal dette koke opp skikkelig før vi har krepsen i. I tillegg til å koke krepsen skal vi lage en rask majones. Som et greit garnityr til krepsen. Inneholder egg. Hele egg bruker jeg. Noen bruker eggeplomm bare, vi bruker hele. Vi har litt hvitløk. 1/4 kina-hvitløk. Vi skal smake litt hvitløk her. Vi har nøytral olje. Olivenolje for meg blir for kraftig. Litt sitronsaft. Så er det noen som liker å bruke sennep. Noen synes det blir litt sterkt. Jeg tar oppi litt sennep. Og trikset her da, det er rett og slett bare å begynne med staven helt til bunn av bollen du lager. Og kjøre det sammen og rett opp. Da koker vannet. Godt er det. Da går det oppi. Vi hadde 6 liter vann. Og i det går det da ca. 2 kilo kreps. Krepsen skal kokes opp raskt og trekke i krafta si i ca. 12 minutter. Så skal det avkjøles i laken, og så er de klare for å spise. Vi lager vår majones. Tynn og pen. Og så har vi jukset litt med å ta med litt loff, litt hjemmelagd loff fra vår egen baker. Det gjøres jo da veldig enkelt. Sånn. Da er krepsen kokt. I den oppskriften jeg hadde nå, så har vi laget med 6 liter vann, 2 kilo kreps, 3 sukkerbiter og ca. 1,5 desiliter salt.